har opplevd et sted som har tatt meg imot med åpne armer og et veldig inkluderende miljø. Fantastisk treningsomgivelser og fine mennesker og du har på en måte alt du trenger for å bli god på ski og tilrettelagt på alle mulige måter. Med utsikt over fjellet også noe som betyr for meg. Så jeg har fått veldig mange fine venner som jeg kommer til å ha I livet forhåpentligvis. Og har lært veldig mye ved å studere idrett her. Jeg har egentlig ingen negative ting med å ha flyttet hit, og jeg veldig stolt av å gå med rød og hvit dress gjennom, og spesielt I år når det på hjemmebane.